Masterstudiet i sosiologi driftes av et veldig sterkt fagmiljø. Våre forelesere er internasjonale eksperter innenfor klima, kriminologi, kjønn, klasse, migrasjon og velferd. En av fordelene ved å studere master i sosiologi ved UiA er at vi har et veldig tett faglig samarbeid mellom forelesere og studenter. Vi som jobber her ønsker at masterstudentene våre skal føle seg faglig integrert i miljøet. Vi er et av få masterstudier i sosiologi som tilbyr praksis. De studentene som ønsker det kan derfor søke om praksisplass ved en rekke forskjellige arbeidsgivere her på Sørlandet. Og våre studenter får jobb. Noen jobber nå i politiet, noen jobber i kommunen, i næringsliv, i skolen, og noen jobber også her på UiA. Ifølge studiebarometeret så er våre masterstudenter i sosiologi de mest fornøyde studentene på hele UiA. Det er vi veldig glad for vi ønsker å tilby interesserte studenter en skikkelig god masterutdanning i sosiologi.